Trontaledebattene har alltid et preg av å være litt mens vi venter på Godot, eller rettere sagt når vi venter på budsjettet. Denne debatten har vært litt annerledes på en måte, for det er jo sånn at regjeringen har strategisk sluppet noen tall og presentert noen budsjettinndekninger i form av noen svære skatteskjerpelser, og så har de forventet at opposisjonen skal vise sine inndekningsforslag til et budsjett som ikke er levert. Mens når jeg spør statsministeren om konsekvensene av skatteopplegget som de jo har presentert, så viser han til budsjettet, for der vil detaljene komme. Svaret på dette får vi vel i morgen da, og så i debatten fremover. Og jeg kan love at vi kommer til å levere et solid, fundert budsjettalternativ når de kommer så langt. Så jeg er også enig i at det er viktig at vi står sammen om de store sakene. Jeg mener jo også at vi på innenlandsbit burde vært evnet å stå sammen om noen av de store spørsmålene knyttet til kraft, knyttet til spørsmålene fremover også om strømstøtte og annet. Og derfor har jeg tidligere invitert regjeringen til å snakke bredere enn bare med SV. Den hånden har vært slått av, og man har sagt at det er SV man foretrekker som samarbeidspartner. Fra mitt ståsted så er det da litt rart å nå høre at mange sier at det er viktig at vi står sammen når vi har fått smekk på fingeren eller avslag for å gjøre akkurat det samme. Men vi kommer til å legge frem forslag som bidrar til at vi både kan ta ansvar for det som skjer i dag, men ikke minst at vi tar med oss de store utfordringer vi har fremover, at vi har et generasjonsansvar for å klare den omstillingen vi står overfor knyttet til det grønne skiftet, knyttet til at vi både har bærekraft økonomisk, at vi har det sosialt, og at vi har det på klimaområdet. Og det betyr også at vi må tenke gjennom hvordan vi gjør handlinger i dag i forhold til fremtiden. Det er det generasjonsansvaret vi har å sørge for. Så har jeg jo da sittet og hørt på en del Arbeiderpartirepresentanter som har sagt mye rart. Jeg vil bare påpeke til Lise Christoffersen at vi har ikke gitt 28 milliarder i skattelettelse til de rike. Vi har gitt 38 milliarder totalt sett i skattelettelse. Mesteparten av de skattelettelsene Arbeiderpartiet stemt for. Det er blant annet å segne selskapsskatten, det å fjerne arveavgiften, det er en rekke andre ting, og 16 000 kroner i gjennomsnitt for vanlige familier. Til Solveig Vitanza. Nei, det er ikke sånn at det ikke skjedde noe nettutbygging. Det er brukt 75 milliarder kroner på nettutbygging i Norge de siste 10 årene. Kjempemye, og vi har alle merket det på regningen vi har betalt til nettselskapene. Det har skjedd kjempemye på nettutbygging. Det er altså i tillatelse for 16 nye terawatt-timer. Ny rekord i forhold til vannkraften. Det er altså betydelige områder. Og det var ikke sånn at næringslivet kom dårlig ut av den forrige regjeringen og 8 svarte år. Vi kom ut med den største sysselsettingsveksten som har vært på lang tid.